nå begynner jeg. Nå vi kommet til moderne tider. Det gullfisken. Ja, alle de vognene vi har sett hittil, de jo bygget før Første verdenskrig. Etter Første verdenskrig så ble det tomrom en periode og med liten utvikling. Så de har kommet opp på 30-tallet, så var holdningen blitt at trikken begynte å bli gammeldags. Og det måtte Sporveien gjøre noe med. Men den hadde jo fått en konkurrent da, i bussen. Ja. Men bussen ble ikke, det ble jo ikke noe reell konkurrent, for den var jo både liten og ukomfortabel. Bråkete. Bråkete, ja. Og de hadde jo en levealder på bare 5-6 år, så gikk det jo i oppløsning. Ja. Så trikk var liksom noe mer å satse på. Ja. Trikken holdt vesentlig lenger enn 5-6 år, men det kunne etter hvert bli en ulempe, fordi de da ble gammeldagse fort. Fortere enn bussen, holdt jeg på å si. Men i alle fall, sånn rundt 1935, så bestilte da Sporveien en helt ny vogntype i samarbeid med Strømmens Verksted. Og Strømmens Verksted var ikke noe hvem som helst. Neida, de hadde vært med å utvikle både det ene og det andre, og de hadde også bygget busser. I lekkmetallsbusser, som vi i dag kaller vel aluminium. Som var da vesentlig mer moderne på alle måter. Disse trikkene som da kom fra 1937 og utover, de var jo da noe helt nytt. De var mye større enn de gamle vognene. De var mye raskere enn de gamle vognene og mer komfortable både med seter og inn- og utstigning og så videre. Kravet var vel at de skulle gå dobbelt så fort som en gammel trikk og ikke å ta dobbelt så mye passasjerer som en gammel trikk, men ikke veie noe særlig mer enn en gammel trikk. Nei. Og da måtte man jo lage en helt annen konstruksjon, og da var jo aluminiumen god å ty til. Det er riktig. Og Strømmen hadde jo også kunnskap om flykonstruksjon, så det var jo egentlig et slags fly på skinnegang, dette her. Ja, det var jo det mest moderne man kunne tenke seg. Så det er helt klart. Men skal vi ta en titt rundt den og se ja. På den, for den har jo usett vanlig, spesiell form, særlig bak. Særlig bak, ja. Men hele vognen er jo strømlinjeformet. Ja, her ser vi bakparten på den. Ja. Og den er skikkelig strømlinjeformet. Det er jo, den ser jo nesten ut som en fiskehale, denne enden her. Og det var vel antagelig derfor at vognen etter hvert fikk klengenavnet Gullfisker. Som man også kan tenke seg, så gikk disse vognene bare forover, stort sett. Alle gamle vogner var jo toveis kjørt. Man kunne snu dem midt i gaten og kjøre den andre veien. Men gullfiskene forutsatte at man hadde et sne å snu, altså en vendesløyfe. For de gikk som sagt bare forover. Hvor ble disse vognene brukt hen? Ble de brukt på alle linjer? Kanskje ikke alle, men de ble bygget i to versjoner. En versjon for å gå på bylinjene, og en annen versjon for å gå på forstadsbanene. Nå ble det jo ikke bygget fullt så mange av disse vognene som man opprinnelig hadde tenkt seg da. Det skyldtes antagelig at vi fikk krig og så videre. Så det ble i alt bygget 46 vogner av denne typen. Halvparten var ment å gå på bylinjene, og den andre halvparten på forstadsbaner, særlig da Bærumsbanen, eller Lilleaker-Østensjøbanen, som den også het. Men de var i drift lenge, disse vognene? Ja, de ble eldre enn man skulle tro. Til tross for problemer med aluminiumen og at vognene hadde problemer med å bære, for å si det sånn, da, utover da de var blitt noen år gamle, så ble faktisk vogntypen brukt så sent som i 1985. Og det jo da godt over 40 år. Og 170, den var med til siste slutt omtrent. Omtrent siste slutt, ja. Action. Nå har vi da gått ombord i Gullfisken, og vi nærmer oss førerplassen her foran. Jeg har også selv vært en av vognførerne her på Bærumsbanen og har kjørt ganske mange kilometer med sånne vogner. Her er vi da førerplassen med sveiva som de aller fleste gamle trikker har.
Og dette var også den første vogntypen hvor vognføreren fikk sitte hele tiden. Så det var mye som var bra med disse vognene. Det viste seg også at de kunne ganske enkelt ominnredes til enmannsbetjening, da man rundt 1970 ville fjerne konduktørene. Så lot det seg gjøre da at vognføreren satt her og solgte billetter.